Dobbiamo solo che fisse. Vuoi farti vedere l'acqua, ok? Ok, Maja, da så vidt strøm igjen på det kameraet. Slutt å si det, jeg la meg hele. For det er så fint. Ikke la på kølla, da. Nei! Å, Gud. What the... Vent da, kan du holde den? Nei. Hva er det du ikke så? Herre. Ok, jeg må jeg si etter at jeg har satt i gang, si om vi har noe annet enn øynene. Gøtt. Ok, 1, 2, 3. Oi, sjekk det ut der da. Vi skal jo aldri gå inn. Hæ, du skal ikke. Har du noe skummelt i det hele tatt da? No. Nei, nei, selvfølgelig ikke. Sondre! Hvor i helvete? Skal du gå opp på kjøkkenet? Nei, vent! Jeg vet hva vi kan gjøre! Oh my fucking lord! Hva? Gå og hans meg der. Hva da? Hva da? Hva er jeg hentet salen, ikke? Jeg vet hva vi kan gjøre! Hva hans meg der, ass! Så jeg trapper rett i tennene, det er jævlig godt! Hallo! Gå opp på kjøkkenet, pussy! Nei, men jeg vet hva du kan gjøre. Hva da? Det er en sånn krappelig. Har du med bind nå, eller? Ja, ja, jeg har de her. Skal vi gå opp og sjekke om det er noe, eller? Ja. Bare drikke tørre. Ja, særlig. For jeg er på. Det er bare noe vodka. Det er bare mer igjen nå. Jeg må børste håret. Nei! Nei, jeg lar ikke Mathias holde mobilen min. Kan du skru av? Nei, du må skru av. Det kan vi gjøre der. Ok, der er det. Det var første. Og så forsvinner jeg. Er du klar? Nei, en gang til. Skal jeg ha noe pinn før jeg er lov? Skal vi sjekke om det er en kniv på kjøkkenet, eller? Oi! Jeg tror jeg er sånn, da. Se her i dine vest i deg. Her i dine vest i deg. Hva er det jeg skulle si igjen? Oi, shit, nå ble det stille her. Å, shit, nå ble det stille her. Ok. 1, 2, 3, høyt. Å, shit, nå ble det stille her. Det går fint, du vet noe med. Og så sier han her, hvor ble jeg Sandra? Her, hvor ble jeg Sandra? Det får du på, vet du. Fina seg jævlig. Ja. Her, hvor ble jeg Sandra? En alien! Yes.
No matter where we be, at VIP or in the C-Lack,